Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann enn kajen. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Thank you.
hat eben ein weiches Herz. Bra. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Svaken opp! Verteidig disse posisjonene! Den metallrykken. Det her, jeg må øde alt. Ok, to igjen. Det her de distribuerer tungtvannet. Det helt tomt.
Der Kain. Tyskerne oppbevarer tomtvannet der. Die Bäuerin zeigt einer Gruppe Schülern ihre Hunde und andere aus. Feindlicher Soldat! Geh vor! Gib mir Deckung! Nicht verfolgen! Wir müssen hier die Linie halten! Get up!
Rolle. An alle Truppen! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen! Det mer igjen. Jeg må komme meg inn I bunken. Ah! Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden Det skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
Jeg er tom for ammunisjon. Jeg er så stolt av deg, Solveig.